Nesten. Aha, gås for skutt igjen, og så klarer Morten Hestad å hindre at han går over til hjørnespark igjen. Er det B.U. Gre som kan sette en overgang for Hønefoss? Lindqvist kommer over, har på seg Moberg, og så har du Kastrati inn i midten. Kommer Morten Hestad igjen, som setter full fart. Stikker Ås, så bruker du B.U. Gre, får du snudd deg? Ja, det gjør du. Du får skutt også, men får ikke noe trøkk i det skuddet. Prøver å spille gjennom Christian Aas, klarer nesten det. B.U. Gre kommer seg fri, og så får han skutt! Og så er det nære ved at returen blir satt inn av Christian Aas. Eier forbi, og så nære ved at han får lagt inn. B.U. Gre igjen. Du har med deg Morten Hestad. Og Bærum. Ja, skal vi se. Så er det Hønefoss igjen. Det er B.U. Gre som setter inn og får et innkast. Svensson, han gjør av. B.U. Gre vender opp og skutt. Skuddet blokkeres av forsvarer. Nå blir det enkelt for Conny Månsson å plukke opp. Det ser lyst og fint ut på TV. Gående fristmening av målkastene etter forrige seier da. Og så kommer B.U. Gre! Åh, hvorfor skyter han ikke når han på 10 meter? Prøver å stoppe bort. Nå. B.U. Gre får tak i ballen. Månsson er ute av mål. Finner han noen medspillere? Det gjør han ikke. Kristiansund får ballen unna. Mister han igjen. Bra Troms som hadde en svak sesong. B.U. Gre, her en god mulighet for Hønefoss. Så gjør han en finte for mye, kunne avsluttet også. Hønefoss setter ut, ser etter B.U. Gre. Han er veldig alene, men vinner ballen til slutt. Og en avslutning, Bobby Warshaw, han kan skyte, Kjapp i beina, som vi ser. Lavt tyngdepunkt. Så er det Warshaw som drar til! Et bra skudd fra amerikaneren. Så Marslag falt, Ja, ikke bytte med en gang, men det varmes i hvert fall opp. Kevin B.U. Gre er det som vi slår full i lufta. Det poeng bak Ranheim. Her er det Kevin B.U. Gre da, som får virkelig muligheten. Aslak Falk kjapt ute. Og her starter Kevin B.U. Gre på rett side av offside-streken han. Og så blir han omring av fire. Får noen spillere til slutt. Kevin B.U. Gre får sin egen retur tilbake. Okay. Mer og mer offensiv i hodet sitt nå, Sigurd Svensson etterhvert. Warshaw inviterer, B.U. Gre nesten på skuddhold. Der kommer Torstein Mjønner i veien. Litt på ryggen, her i banen nå, her i andre omgang tydeligvis.
mest patten ut på venstre kanten. Så det blir Greda. Balen var på vei mot et eller annet, men ble stoppet I sin ferd. Og Bygre med en svær mulighet her til å triple det hele for Hønefoss, men avslutningen ikke god nok. Det 2-2. Så det Kevin Bygre da, kan avgjøre det, men via Jonathan Rashid så setter han ballen. Terrier. Løp. Men så blir han jo mye preget av skader. Endte jo til slutt I Sandnes Ulf. Arnel Raskar. Det går da. Lindqvist. Ja, Begre ikke offside. Og så slås det bak. Kastrati var vel den ment til, men Kastrati hadde tatt største del av løpet allerede. Hestad ligger igjen der, dette bra, og så Begre for ball, og der det jo helt på blank kasse, og det skulle jo vært skåring. Kevin Begre misbruker en stor mulighet, strålende angrepsspill av hund. Fikk ikke noe særlig tillit I brann at de har forlått klubben, og da var det til slutt å hente han. Vi ser om hva mer kan klare å få til for Hønefoss. Kommer hjemmelaget fint her. Får du vente opp, Bygri? Ja, gjør det. Det blir litt mye når man treffer Karina. Før Hønefoss igjen. Det går litt over sidelinja, men kan plukke at det Nordar. Kaste. Og setter opp Kevin Bigre, og så kommer keeper ut og tar ballen foran. Bare snapper den foran Bigre, Ola Rygg. Rygger litt da, og Kastrati har bedt av ballen unna. Vestadmannen for lenge mot Bigre. Ikke bare slette ballen og lemt. Hadde aldri blitt mer. Nesten uten at det blir all verden ut av det. Det enkelt for hjemmelaget å forsvare seg. 3 minutter tillegg som jeg var inne på. Her det Bygre ledig. Skal vi se da. Ja, han har hatt 2 muligheter på mål. Den ene ble scoring. Det Lindqvist som gjør kjempejobb med dette basen. Bygre. Og Vicky, altså det kommer. Ja, det halv. Står inn på bakre. Jeg bruker fasting det. Ja, og det en bra mulighet for Kastrati som får... Bekk blir med fremover. 5 mot 5. Akosta. 2 forsøk. Thank you.
Hønefoss gjør en ordentlig overgang. Lindqvist går til høyre. Velger inn sentralt. Er det Remy? Med en hel dag med defensiv lov. Det var litt mulighet. Fint på resultatet. Og her det en femte mulighet for Bygre. Men han en nedrykt kandidat har tatt ledelsen. Det står 0-1 mellom Hødd og Levanger. Det der Bendik. Da kommer Petru tilbake, og så det Bygre, og så skal kanskje avslutningen gå for Hønefoss, og det nesten. Farlig, trygg ned, nå uten hjelm på hodet. En gang en lang fra Sekk I retning... Stjen innlegget fra Hestad, så det går da, så det går. Og Hønefoss som trykker godt etter med Hestad, så starter Hestad også, men får aldri ballen. Det går ut til Mane. Da blir det trangt. Sender ut. Fiffi, det vi de hvite gjør innimellom. Fiffi ikke alltid nok. Kroppet går langt ned å hente. Nå blir Kevin Gley veldig alene. Alle får bli spark. Nå må vi komme oss denne gangen. Sotra da, etter overgangen fra Herav på Island. Her da, det lukter tilbake til. Første omgang igjen. Hadde mye plass på høyre kanten sin. Da det blitt mer borte. Så da Kevin Bugre. Kanderovic. Med passesvinte. Måste på kamp. Kommer til AK Arena. Vi ser da hva Hønefoss kan svare. Kan svare. Nå det Kristoffer Hai. Andre kant kommer han inn da. Helt alene, og det store rom på midten. Inn for Hønefoss. B
Bugre mot vinner den foran Sten faktisk, og så har du med deg Morten Hestad, du slår ut i sted, ut i sted. Og så prøver Tamsa Lindqvist. Klokka 18.00. Brann Bærum i mål på TV2 Sebra klokka 19.00. Sending fra 18.30. Prestasjon der av Kevin Begré. Og for en passning fra vårt. Gjør det opp på nå. Begré. Så. Kompatisk fra Rønning. Den er hesten av setter fart. Som jo var inn på Start i, men stikker til Begré, og så får han kontroll, og Kristiansen kommer ut, får han satt den forbi. Her kommer Sekk, og så det en redusering for Hønefoss til 1-3, og det skaper håp, det fort håp, det fort. Skudd da. Kiste kommer. Kiste kommer. Nori feiler. Her Å.
Så kommer bakgrunnspassningen helt fra egen firer bak. Det greit. Så vidt Fås å orientere seg. Her kommer Malik Mane. Han har alle tidligst mulighet. 1 mot 1. Kommer flere til. Så flikeres det. Litt sånn umotivert virker det sånn fra Malik Mane. Bakliste da. Fyrein vinner første. Nilsen! Og så det kjempemulighet for Morten Hestad. Som får... Veldig ublokka til en Fossforsvarer her. Og han... kommer på skontre, og det har de også tenkt å gjøre. Til Malik Mane. Begre er inn i... Så... det tungt for klubben for laget. Ja, det veldig, veldig modig gjort av danske Nilsen å hedde tilbake til. Glesnes. Kaniora vinner den. Kastrati kommer seg fint forbi. Kan du, ja, du velger å slå til Christian Åsos Komlef. Glesnes. Kaniora vinner den. Kastrati kommer seg fint forbi. Kan du, ja, du velger å slå til Christian Åsos Komlef. Det Sten da, som slår tilbake. Det betyr at begge de to lagene fra Bergen som rykket opp i fjor altså, ser ut til å rykke ned igjen i andre divisjon. Er det Vårså?
Det Sten da, som slår tilbake. Det betyr at begge de to lagene fra Bergen som rykket opp i fjor altså, ser ut til å rykke ned igjen i andre divisjon. Her er det Vårså. Oppe til Rundestad. Med Neslund, opp igjen til Conny Månsson. Mørkere. Blåser, så det til Rundestad. Med Neslund, opp igjen til Conny Månsson. Mørkere. Blåser, så det prøver å få kontroll. Det kommer til å ha full speed helt fram til ballen. Prøver å få kontroll. Selvfølgelig kommer til å ha full speed helt fram til ballen. Strand mot O2. Unge. Unge. Petter Strand mot O2. Unge. Unge. Hønefoss jager litt, kommer litt høyt i presset, prøver å stresse patronen. Ut fra Dyngeland. Så Hønefoss jager litt, kommer litt høyt i presset, prøver å stresse patronen. Ut fra Dyngeland. Ball, nok en do. Vanskelig ball, nok en do. Satt inn ballen, etter et angrep som var strålende av Sogndal. Forsvann i året. Satt inn ballen. Etter et angrepp som var strålende av Sogndal. Forsvann i året. Den seieren Åsland går på 33 poeng. Muligheter for å holde seg. Men den seieren Åsland går på 33 poeng. God muligheter for å holde seg. Oppsett her.
Oppsetter. Kommer det også, men overhodet til Kevin Bygré. Absolutt en bra mulighet her for Hønefoss. Kommer det også, men overhodet til Kevin Bygré. Absolutt en bra mulighet her for Hønefoss. Hønefoss borte. Sogndal hjemme. Kristiansund borte. Og Åsane hjemme i de fire siste kampene. Det er ikke akkurat 12 poeng som borte. Sogndal hjemme. Kristiansund borte. Og Åsane hjemme i de fire siste kampene. Det er ikke akkurat 12 poeng som Manto, Ingvar Jonsson. Arnald Raskai har vært mye involvert i første minuttene. Klarer Kastrati så vidt det å få en fot på fremspillet. Manto, Ingvar Jonsson. Arnald Raskai har vært mye involvert i første minuttene. Klarer Kastrati så vidt det å få en fot på fremspillet. Derek Dybka, som han heter, nøyaktig. Kastrati. Derek Dybka, som han heter, nøyaktig. Strati. Ja, spiller opp der Tony Bachmann. Dekka. Ja, spiller opp der Tony Bachmann. Dekka. Som kom inn for Ånestad, for det kan jeg ikke si. Eller Gjertsen, Krygge har jo også kommet inn. Der er Krygge med ballen. Den ender rett i Hønefoss. Et Hønefoss-bein. Så da, Lindqvist. Så som kom inn for Ånestad, for det kan jeg ikke si. Eller Gjertsen, Krygge har jo også kommet inn. Der er Krygge med ballen. Den ender rett i Hønefoss. Et Hønefoss-bein. Så da, Lindqvist. Kaster. Hei. Bertelsen. Måker ball frem, men her var det ingen. Kaster. Hei. Bertelsen. Måker ball frem, men her var det ingen. For Romulus ball ned. Spiller langt og bidrar med. Bygré han jobber på den mot Bertelsen. Det er ikke mye vi har fått sett av Kevin Bygré i dag. For Romulus ball ned. Spiller langt. Bidra med. Bygré han jobber på den mot Bertelsen. Det er ikke mye vi har fått sett av Kevin Bygré i dag. Og den ballen Kastrati inn i 16. Og så sklir han ned. Ingenting sier dommer. Dommer står veldig godt plassert. Så ikke noe straffe. Han gjorde. Bakke til Sven. Og den ballen Kastrati inn i 16, og så sklir han ned. Ingenting sier dommer. Dommer står veldig godt plassert. Så ikke noe straffe. Han gjorde. Bakke til Sven. Og hedde unna. Det er
Sigurd Svensen. Og Hedde unna. Sigurd Svensen. Da den motsatt mot Castrati. Han har styrken sin. Står Svensen opp og kan plukke den. Ja, så er det fint her, Spar! Fint her, Spar! Da den motsatt mot Castrati. Han har styrken sin. Står Svensen opp og kan plukke den. Ja, så er det fint her, Spar! Fint her, Spar! Greide å være med på. Hitter Svensen, men gjør det. Greide å være med på. Hitter Svensen, men gjør det. Men 41. ledelse har vært klart best. Nå kommer de i angrep igjen. Det var 45. Men 41. ledelse har vært klart best. Nå kommer de i angrep igjen. Det var 15. Så kan det bli et innkast. Langt fra bråk med bakrom, der det er ingen. Vigre voksne etter hvert. Treffer i alle fall nesten 15. Så kan det bli et innkast. Fridun er i første omgang. Godt jervtrikk her nå. Henrik Robstad. En brøk. Fridun er i første omgang. Godt jervtrikk her nå. Henrik Robstad. En brøk. Her roter det til selv her. Her på DNB Arena så er det straks spilt i 70 minutter, og en litt rotet andre omgang har satt andre omgang. Tapt lite, som vi har vært inne på. Foss i føringen på AK Arena. Urfeit slår. Tapt lite, som vi har vært inne på. Foss i føringen på AK Arena. Urfeit slår. Hestad i Hønefoss. Har vært
vært der nede og der oppe. Skikkelig boks til boksspiller. Glimrende jobb. Hestad I Hønefoss. Har vært der nede og der oppe. Skikkelig boks til boksspiller. Glimrende jobb.